Hei og velkommen til denne YouTube- og undervisningskanalen Jesus Corner. Til nok en sending i det mektige og det dyrebare navnet Jesus Kristus. I dag så har jeg et emne på hjertet som omhandler lærer. Guds ord, det viser oss mange ting om lærer. Paulus, han tar fram gang på gang temaer som omhandler lærer. Og han bemerker hvor viktig det er å opprettholde vår vei etter apostlenes lære i en sunnhet etter det som står nedskrevet. Hvis ikke, så står vi i fare for å spore inn på andre evangelier og andre lærer enn det som apostlene gav oss. Og her så kan vi da bli bedratt, lærer Guds ord oss. Halleluja! Priset være Herrens hellige navn. Jeg står her for å forkynne om en lære som har sneket seg inn i Jesu Kristi kropp. Og jeg vil bemerke denne læren på en slik måte at jeg setter den opp imot sannheten som står i Guds ord. Hvor jeg også da kan vise til hvorfor vi ikke må lytte til ting som da går imot sannheten som står i Guds ord. Jeg har lagt en overskrift på denne talen som jeg nå kommer inn på. Og den er: hvorfor er JDS-læren farlig? Jo, for den gir åpning for en annen Jesus og en annen ånd i et annet evangelie. JDS-læren er en engelsk forkortelse av Jesus died spiritually, som oversatt til norsk betyr Jesus døde åndelig. JDS-læren sier at Jesus ble båret av demoner ned til dødsriket, altså etter at han døde på korset. Og her ble Jesus underlagt Satan. Jesus var fortapt, og han ble pinet i dødsriket av djevelen og hans lakaier i 3 dager. Og denne læren sier at Jesus da var åndelig død, som han ikke lenger skulle være Guds sønn, men en fortapt person. Denne læren, den lærer at Jesus fikk smake på helvete og selve fortapelsen. Den lærer så at Jesus, Guds evige sønn, han ble i dødsriket da født på nytt av Gud etter 3 dager. Og her ble han da oppreist av Gud. Venner, dette er en demonisk lære som tapper korset for kraft, for en villedes bort ifra troens sannhet om korsets suverene autoritet og seier ved Jesu blod og kropp. Jeg kjente på en stor motstand før jeg gikk inn på denne talen her. Det startet i går, startet kanskje før, og jeg kjente hvordan det tårnet seg opp en motstand i åndens verden. Det ligger ting her. Det ligger nøkler her. Det ligger ting her som vår fiende ikke ønsker skal komme frem i lyset. Det er ting her som binder mennesker fast i mørket, i lenker av løgn. Det er ting her som vi faktisk trenger å snakke om og bringe frem i lyset av evangeliet om Jesus Kristus. Halleluja! Priset være Herrens hellige navn. Venner, la meg si, forsoningen og korset, det er det viktigste fundamentet vi har i alt som omhandler frelsen. Har vi dette fundamentet som er Golgata, verket på korset, har vi det feil, så går vi inn i resten også, gjerne da i en feil ånd.
og det jammen meg ikke bra. Mange vil si at læren ikke betyr så mye. Men vet dere, læren er fundamentet i all sann gudstro. Derfor går Paulus og de andre apostlene oss sine klare instrukser på hva som er en sann tro, og hva som ikke er en sann tro. Dere vet at å være forført, det finnes forførelser der ute. Å være forført, det er å tro at en selv har sannheten. Det er å ikke vite at en er forført. Da, for å vite, så trenger vi å være ydmyk av hjertet, så vi lytter til Guds ord. På den måten så kan vi finne ut om vi er forført. Det hjelper ikke om man er salig herifra og inn til evigheten, om man er det i en feil ånd og en feil Jesus. Det er kun sannhetens ånd som vi får frihet, evig liv og adgang inn til himmelen. Derfor skal vi nøye legge vekt på den læren som da apostlene gav oss. Nøkkelen til en sann tro, den dreier seg rundt korset, forsoningen og forlikelsen med Jesus og Jesu Kristi oppstandelse. Der er vår inngang inn til evigheten og til Gud. Og Jesus, han er selve døren inn til Gud. Jesu forsoning og hans seier på, hør, selve korset, det er vår tro. For der vant Jesus en evig seier ved sitt blod, og der sonet han hele verdens synd. Guds ord lærer oss og sier at Jesus dro i åndens kraft med seier til døden og dødsriket, for å fullføre Guds plan fra evighet, og for å forkynne for de fangene som var fanget der nede i dødens makt i dødsriket. Jesus måtte dra ned til døden og dødsriket for å fullføre dette verket, og også for å ta ifra Satan nøklene til selve dødens makt og dødsriket. For det var djevelen som hadde dette i sin makt. Så Jesus dro ned til døden, slik at han kunne frigi fangene som var i varetekt der i det som Bibelen omtaler som Abrahams skjød, eller også Abrahams fang, står i noen oversettelser. Det som den gangen da var paradis, for paradis var her i Abrahams fang. Her var de sjelene som Jesus tok med seg i sin oppstandelse på den tredje dag. Det er et meget stort alvor i denne JDS-læren. For, nå skal dere høre, kjære venner, for når de sier at Jesus døde åndelig etter sin død på korset, så tilintetgjør de hele korsets kraft. Og når de sier at han var underlagt demoner og fortapelsens fallende engler, og at han ble pinet av dem, det er å si at Jesus ikke vant seier på selve korset. Og dette, kjære venner, det er et budskap om en annen Jesus i et annet evangelie. Og det er inngangen for en annen Jesus og en annen ånd for den som velger å tro på dette. For når han legger sitt hjerte i dette og sin tro i dette, da åpner han opp sin sjel for dette andre evangeliet og for urene ånder. For dette er en villfarelsens ånd som er sendt ut fra avgrunnen. Korset, det er det helt sentrale i all vår tro. For det omhandler Jesu seier på selve korset. Halleluja. Jesus løste riktignok dødens veer når han oppsto til herlighet. Og han ble riktignok herliggjort av Gud etter oppstandelsen. Men selve frelsesverket og seieren, den ble vunnet på korset. Og dette er så viktig å se. Når Jesus ropte ut, det er fullbrakt, halleluja, så var verket gjort. Da var alt ferdig. Vet dere, det var komplett. Fullbrakt betyr ferdig gjort. Det er ikke mer å legge til verket. Jesus led døden i kroppen, lærer Guds ord oss.
Og all Guds vrede rammet ham på korset for vår skyld. Men han ble levendegjort i Guds liv og kraft i ånden når han døde. Og da Jesus sa etter å ha ropt ut, det er fullbrakt, så ropte Jesus ut en gang til. Og det var rett før han oppgav ånden. Hvis vi går inn og så studerer ordet, så ser vi dette her. Så sa han, far, i din hånd så overgi jeg min ånd. Halleluja. Her ble nå Jesus forenet med Gud i ånden, i det han oppgav sin egen ånd og livet i kroppen. Jesus var da tilbake i sin gudgitte kraft. Den kraften som Faderen gav ham. Den kraften som den enbårne sønn har fra sin far i himmelen. La meg si før jeg går videre. Jeg har ikke for vane å henge ut lærer, eller å være dømmende. Og jeg går ikke her på mennesker personlig for å dømme dem. Så jeg bruker ingen navn her. Men jeg peker her på en lære som strir imot apostelens lære. En lære som rokker ved korsets sanne budskap om Jesu evige seier. For når en lære rokker ved selve korsets fundamenter, venner, og korsets sannheter om selve frelsesverket i Jesus Kristus, da kan jeg ikke tie. Hvis en lære fører mennesker til helvete, så er det ikke en emosjonell påstand og handling det er snakk om her. Men det er en plikt for meg som forkynner ordet i en åndelig sannhet og opplyse om denne sannheten. Hvis Jesus ble pinet i helvete, som da egentlig er dødsrike i vår tid, bare for å si det, for helvete kommer etter dommen foran den store hvite trone, da døden og dødsrike skal kastes i sjøen, så brenner med ild og svovel. Det er det virkelige helvete. Men jeg sier allikevel helvete, for dødsrike, lærer Bibelen oss, det er som en forsmak på helvete, hvor en da blir pinet i en luende smerte der nede. Hvis Jesus ble pinet i helvete, så er korset uten kraft og utfrielse. Da er blodet uten mening. Da sier han at Jesu Kristi kors er ingenting verdt. For Satan hadde makt over Jesus etter at han døde på korset. Etter at blodet ble utgjøtt. Og her er Satans felle for å spore av troen på selve korsets kraft. For i villfarelsens ånd så peker djevelen på en annen forsoning enn den som Bibelen viser oss. Og det er dette som åpner opp for en annen Jesus og en annen ånd. Paulus advarte oss om dette, og vi skal lytte til apostlenes ord. For det er fullt mulig, sier han, å motta en ånd hvis den følger en feil lære. Når den bunner ut i et annet evangelie, og når vi mottar dette, og når vi åpner vårt hjerte for et annet evangelie. Og tro ikke at en kan sitte uberørt under forkynnelse ifra mennesker som fremmer en feil lære i en feil ånd, som har en feil lære i bunnen av sin tro, i sin grunnvoll av korset. Tro ikke at en bare kan sitte under dette uten på noen måte å bli påvirket. For hvis du vet at det er feil, og han likevel velger å lytte til disse, da samtykker han til sviket imot Guds ord. Og det, venner, det er å drive hor mot Guds ord. Altså, hvis du vet at disse menneskene, de fremmer denne læren som jeg her snakker om, JDS-læren, og de tror at dette er veien inn i forsoningen, og de tror at det er slik det skjedde. Hvis du vet at disse menneskene tror på dette, så kan du også vite at de fremmer en annen Jesus. Da skal vi være på vakt. Og da skal vi også kjenne etter i vår ånd, så vi kan vende vårt hjerte inn mot sannheten. For sakte men sikkert, så faller den gjerne inn under denne samme ånden. Så læren i bunnlinjen, den er så viktig, kjære venner. Halleluja. Priset være Herrens hellige navn. Det må være en vekkelse i ordet i vår tid, så vi kan komme tilbake til grunnsannheten i Guds ord. Så vi kan lese apostlens gjerninger og handle og leve som de første kristne gjorde. Etter den læren som Gud har gitt oss.
Priset være Herrens hellige navn. Lovet være Gud og lammet. La oss lese litt. Paulus sa, 2. Korinterbrev. Jeg skal slå opp der. Halleluja, vi takker og priser deg, evige far og Gud. Vi lover ditt hellige navn, Jesus. Halleluja. Og så vil jeg slå opp i 2. Korinterbrev 11 da. Og vers 3-4 her. Her viser Paulus oss hvordan det er mulig å motta en annen ånd og en annen Jesus hvis den av hjertet velger å lytte og gå inn i noe som strir imot apostlenes lære. 11, 2. Korinther 11, vers 3-4. Men jeg frykter at slik slangen forførte Eva med sin list, vil også tankene deres bli fordervet og drevet bort fra den oppriktige troskap mot Kristus. For om den som kommer forkynner en annen Jesus som vi ikke har forkynt, eller om dere får en annen ånd som dere ikke har fått før, eller et annet evangelium som dere ikke har godkjent før, da kan dere så gjerne leve med det. Her ser vi Paulus tale om noen som forkynner om en annen Jesus. En annen forsoning, et annet kors. Det er det samme. Som da i apostelen ikke har forkynt dem før. Og om de da utenfor dette får en annen ånd som de ikke har fått før, da kan dere så gjerne leve med det. Og der er jo forførelsen. Da kan de så gjerne leve med det. Dere vet at når djevelen kommer med sin list, så er han overbevisende. Han virker i kulissene, og han beveger ting på en sånn måte at han gjerne da blir imponert. Det kan være mirakler som skjer, det kan være tegn, det kan være under, det kan være en bevegelse, en åndelig aktivitet og bevegelse. Så gjør at en blir imponert på en sånn måte at en tenker at dette må jo være Gud. Men det er ikke alltid disse tingene er Gud. Nå har jeg sett Gud bevege seg mektig, halleluja, og virkelig røre i folkemassene. Så Gud opererer på den måten der. Men djevelen han spiller jo plagiat. Det viktige her er læren, grunnsannheten er Guds ord. Og det er spesielt forsoningen og korset jeg snakker om. Har vi en riktig lære i bunnen her rundt forsoningen og korset, så er det ikke mye djevelen kan gjøre imot oss. Han makter ingenting imot blodet. Han har totalt underlagt Jesus og blodet. På selve korset, der og ingen andre plasser, der knuste Jesus Satan totalt. Det skjedde på korset. Ikke i graven, eller i dødsriket, eller oppstandelsen, men på Golgata-korset. Der ble blodet til Jesus utgitt til en evig seier. Kolosserbrevet 2,15 sier så tydelig til oss. Her, han avvæpnet maktene og myndighetene, altså djevelen og alle hans demoner, alle hans fallende engler, alt som var i djevelens rike, han avvæpnet maktene og myndighetene. Og stilte dem åpenlyst til skue, til spott og spe, i det han viste seg som seierherre over dem på korset. I det han viste seg som seierherre over dem på korset. Her sier Guds ord at Jesus blottla mørket totalt. Han avkledde dem, all deres makt, og han avvæpnet dem på korset. Ikke i døden, men på korset. Når Jesus dro ned til døden, så entret lyset og kraften og stråleglansen av Gud Fader, som omgav Gudesønnen, det entret mørket der nede. Og mørkets makter, de lå skjelvende og paralyserte på sine knær med sine panner mot bakken, når den seirende, halleluja, løven av Judas stamme, Messias, kom ned til døden der nede. Det var ingenting de kunne gjøre. Og så tok Jesus sin fot og satte den på det onde slangens hode, og han rev nøklene til seg, de nøklene som var til døden og dødsriket. Jeg legger litt på her, vær slik jeg ser dette scenariet for meg.
For selve detaljene for Jesus entré til døden, den har vi ikke helt. Men poenget han dro seirende ned til døden. Det Guds ord ganske klar på. Han trengte ikke kjempe mot noen. For fienden, sier Guds ord, var allerede avvæpnet på korset. På korset. Å være avvæpnet, det betyr at du er gjort helt harmløs. Du har ikke lenger noe å stille opp med. På korset seiret Jesus over Satan. Jesu triumf og seier over Satan, den var helt komplett. Her ble Satans ånde her paralysert og gjort totalt maktesløse. Det er veldig viktig at vi ser disse tingene her, venner, så vi også kan se vår stilling i Kristus. Jesus triumferte over dem, sier Guds ord, med klare ord. Og det var ingenting djevelen kunne gjøre for å stoppe Guds mektige lam. Halleluja! Når Jesus ropte ut på korset, det er fullbrakt. Og far, i din hånd så overgir jeg min ånd. Så ble Jesus igjen forenet med Gud i hans kraft i ånden. 1. Peter brev, kapittel 3, vers 18-19, viser oss et bilde av Jesu lidelse i selve kroppen, og hans seier i ånden. La oss slå opp der i Jesu navn. Det var altså 1. Peters brev, kapittel 3. Halleluja, halleluja. Jeg kjenner det beveger seg inni meg. Jeg taler her nå i Jesu navn. Priset være Herren selv i navn. Priset være deg, Herre, for den seier, den evige seier som du vant på korset, Jesus. For vår skyld, Herre. Takk, Herre Jesus, for blodet, Herre. I Jesu navn. Amen. 1. Peters brev 3, 18-19 skal jeg lese. For også Kristus led en gang for synder, den rettferdige for de urettferdige. For at han skulle føre oss frem til Gud, han som led døden i kroppen, men ble gjort levende i ånden. I den, altså i ånden, i det han var levende, sterk i ånden, så gikk han også bort og forkynte på åndene som var i forvaring. Halleluja! Priset være Herrens hellige navn. Jesus led døden i kroppen, men han ble gjort levende i ånden. I denne kraften dro han seirende for å seire ned til døden. For seieren var allerede vunnet på korset. Hebreerbrevet kapittel 2. Halleluja, vi slår opp der også. I Jesu navn. Priset være Herrens hellige navn. Kapittel 2, vers 14-15 sier: Halleluja. Kapittel 2, vers 14-15, ja. Siden barna har del i kjøtt og blod, fikk han, altså Jesus, selv dele det på samme måten, for at han ved døden skulle ta makten fra ham som hadde dødens makt. Altså Jesus måtte dø som et menneske, og i åndens kraft dro han ned og tok makten ifra han som hadde dødens makt. Og det var jo djevelen, står det. Og for å befri dem som av frykt for døden hadde vært under trelldom hele sitt liv. Jesus døde som et menneske for å ta del i døden. Men i ånden så dro han som Guds sønn, en sann Gud i Faderens favn. Når Jesus dro til dødsriket, så tok han nøkkelen til døden og dødsriket ifra Satan. Og han frigjorde da de fangene som da satt i Abrahams skjød, etter han har forkynt for dem. Han forkynte også for de fortapte i dødsriket. Men etter han har forkynt for alle, så frigjorde han de fangene som satt i Abrahams skjød, som også da blir kalt paradis i Bibelen. Dit den ene røveren på korset også ble med Jesus. Han som Jesus sa til: sannelig i dag skal du få være med meg til paradis. Da tok Jesus med seg denne røveren når han dro ned i paradis, i Abrahams skjød. Og etter at han hadde forkynt for disse fangene som var her, så hadde Jesus fullført sitt verk. Nå ventet bare dødsrikets rettferdige sjeler, de som var på rette siden i dette svelget som omtales i Bibelen, i paradis, i Abrahams fang og skjød. Og de ventet bare på at Jesus skulle nå bryte dødens makt ved oppstandelsen ifra de døde. For når Jesus ble reist opp fra graven,
Da dro han alle disse rettferdige sjeler med seg i Guds oppstandelseskraft. Jesus bemerker hva som skulle skje her, og hva som skjedde i Johannes kapittel 12, vers 32-33. Her sier Jesus, «Og jeg, når jeg blir løftet opp fra jorden, skal jeg dra alle til meg.» Dette sa han for å gi til kjenne med hvilken død han skulle dø. Halleluja! Her snakkes det da om Jesus nede i dødsriket. Og Jesus forklarte dette rundt denne døden som han skulle dø. Og jeg, når jeg blir løftet opp fra jorden, så skal jeg dra alle til meg. Ja, vi ser her også hvordan mange av de hellige viser seg for mennesker. Altså, i den hellige staden, Jerusalem, når Herren sto opp fra de døde. For alle disse som var i paradis, som var i Abrahams skjød, de fikk nå tilgang til selve himmelen ved Jesu oppstandelse. Vi må forstå hvor mektig selve oppstandelsen var. Dette var en demonstrasjon av Guds kraft og makt som savner sidestykke i historien. Halleluja. Matteus 27, i Jesu navn. Priset være Herrens navn. Matteus 27. Og her ser vi Jesus som blir reist opp ifra graven. Og hvordan mennesker, disse menneskene som var i Abrahams skjød, de ble jo reist opp sammen med Jesus. Og hvis vi leser her, vers 52-53. 52-53. Gravene ble åpnet, og mange av de hellige som var innsovnet, de fikk sine kropper oppreist. De kom ut av gravene etter Jesu oppstandelse, og de gikk inn i den hellige byen, og vi viste seg for mange. Priset være Herrens hellige navn. Det var en mektig skue, denne oppstandelseskraften. Dette skjedde jo da når Jesus dro dem med seg. Alle dro alle med seg til himmelen. Men i dag så er dødsriket en plass kun for de fortapte sjeler. For det er ingen som dør i troen på Jesus i dag, som kommer ned til dødsriket lenger. Men halleluja, vi drar rett hjem til himmelen. Paulus omtaler dette flere plasser. Vi kan lese om dette i Bibelen. Jeg skal gå inn på det akkurat nå. Men Guds ord viser oss at vårt hjemland er nå hjemme i himmelene. Det som en gang var paradis, som var Abrahams skjød, det er nå blitt et tilholdssted for demoner, hvor mørkets pine og smerte virker. Det er et fengsel for de mennesker som tråkker på Jesu navnet, som ikke tar imot Jesus mens de lever. De havner her nede i dødsrikets luende flammer og pine. Læren om korset er vårt fundament i troen på Jesus. Jesus seier på selve korset, det betyr alt. Det var kun et lite øyeblikk Jesus ble forlatt av Gud. Og det var i dette øyeblikket som Gud snudde ryggen til Jesus på korset, og han lot all verdens synd ramme Jesus. Kjente Jesaja, kapittel 53:5 sier, men han ble såret for våre lovbrudd. Han ble knust for våre synder. Straffen rammet ham på at vi skulle ha fred. Og ved hans sår har vi fått legedom. Galaterbrevet 3, vers 13 sier, Kristus har kjøpt oss fri fra lovens forbannelse. I det han ble en forbannelse for oss. For det står skrevet, forbannet er hver den som henger på et tre. Her ser vi forbannelsen rammet Jesus på selve korstreet. Og det rammet Jesus i hans kropp. Dette var selve soningsøyeblikket, da all verdens synd ble overført på Jesus for vår skyld. Det var da Jesus ropte ut, som beskrevet i Matteus kapittel 27, vers 46. For der står det at omkring den niende time, står det, så ropte Jesus her med høy stemme, Eli, Eli, lama sabachthania.
Det betyr, min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Smerten var total når Jesus kjente adskillelse fra Gud. Men Gud forlot ikke Jesus, ikke lenge. Det var bare et øyeblikk. Han, Jesus, var likevel hele tiden Guds lam. Men et lite øyeblikk der på korset, der ble Jesus totalt forlatt av Gud. Det måtte skje sånn. Men når verket var fullbrakt, og Jesus døde, da var han igjen forenet med Gud i Guds kraft. Jesus måtte smake døden for alle. Han måtte også smake adskillelse fra Gud, slik at vi gjennom han kunne finne liv. Mange står under innflytelse av en annen ånd og en annen Jesus i dag, fordi de har lagt sin tro inn i slike lærere som JDS-lærens Jesus. En lærer som egentlig sier at Jesus seier den ikke var komplett på korset. Her gir de da djevelen rom og en legal rett å gå inn og forføre. Fordi en setter sin lit til løgnen og ikke til sannheten. Men la meg si, det er mange som ikke tror på dette, som kanskje går i kretser, og som har en fundament av dette. Da skal en våkne, og en skal begynne å kjenne etter sitt hjerte hvor en står, og en skal be Gud om veiledning videre. Det er mange som er uskyldige her, forførte til å tro på denne løgnen. Og da er det også viktig at de kan se hva Guds ord sier, så en kan komme fri fra løgnen og begynne å tro på sannheten. Jeg går ikke ut mot mennesker og anklager mennesker i denne talen. Men jeg prøver å peke på Guds ord, så vi sammen kan fremme en sann lære i frelsen og i Kristus. Og Guds vei til frelse og sannheten, det er Jesu Kristi kors, blodet og Jesus seier på selve korset. Her ligger også vår seier. Det skal vi vite, venner. Her ligger vår seier i Jesus Kristus. For korset, det handler om vår egen blodpakt med Gud i Jesus Kristus. Hvor vi blir ett med Jesus og forenet med Gud i Jesu rettferdighet på korset. Død med Jesus og oppreist med Jesus til livet i Gud. Korset handler om Jesu lidelse i kroppen og Jesus seier på korset. Og for vår del så handler det også om vår egen korsfestelse med Jesus. Hvor vi dør med Jesus i troen på hans navn, i troen på korset, og i dåpen til døden. Når vi døpes, så gravlegges vi med Jesus, og vi blir oppreist med Jesus fra graven, til et helt nytt liv med Gud i ånden. For her herliggjøres vi i Faderen. Halleluja! Priset være Herrens hellige navn. For det er den som er død, sa Paulus, med Jesus, som er rettferdiggjort fra synden. Romerbrevet 6:7-8, der står det jo, for den som er død er rettferdiggjort fra synden. Og så står det, men døde vi med Kristus, da tror vi at du også skal leve med ham. Ja, Paulus viser oss viktigheten av Jesu kropp og vår egen forlikelse med Jesus. For all frelse, den finnes i Jesus. Halleluja. Priset være Herrens hellige navn. La oss lese litt. Jeg skal slå opp her i Kolosserbrevet. Og så, halleluja, priser jeg far. I Kolosserbrevet kapittel 2, her sier Paulus i vers 9-15, og dette er veldig viktige, viktige vers. La de synke inn. Les gjerne Kolosserbrevet kapittel 2, vers 9-15, etter denne talen, i Jesu navn. Priset være Herrens hellige navn. For i hans kropp, altså i Jesu kropp, bor hele guddommens fylde. Og i ham er dere blitt fylt, han som er hodet for all myndighet og makt. I ham ble også dere omskåret med en omskjærelse som ikke er gjort med hender, ved at kjøttets syndelegeme ble avlagt ved Kristi omskjærelse. Og hvordan skjedde det?
Jo, her I vers 12 så viser det videre. Da dere ble begravd med ham I dåpen, og I den ble dere også oppreist med ham ved troen på Guds makt, han som oppreiste ham fra de døde. Dere som var døde I deres overtredelser og uomskårne kjøtt, har han gjort levende sammen med ham, og han har tilgitt dere alle overtredelsene. Han slettet ut skyldbrevet som sto imot oss med bud, det som vitnet imot oss. Han tok det bort ved at han naglet det til korset. Han avvæpnet myndigheten og maktene og vanæret den offentlig da han viste seg som seierherre over dem på korset. Halleluja! Korset, kjære venner. Korset. Der var seieren komplett. Og der ligger vår rettferdighet I Kristus, ved troen på korset og blodet. Paulus sa I Korinterbrevet, 1. Korinterbrevet, kapittel 2, vers 2, så sier Paulus, for jeg var fast bestemt på at jeg ikke ville vite noe blant dere uten Jesus Kristus og ham korsfestet. Halleluja. Hvorfor? Jo, for der ligger kraften og seieren I selve troen på korset og troen på blodet. Paulus viser oss Jesus. Jesus ble korsfestet I svakhet, men han ble levendegjort i åndens kraft. 2. Korinterbrev, kapittel 13, vers 4, sier jo, for selv om Jesus ble korsfestet I svakhet, så lever han likevel I Guds kraft. Vi også svake I ham, men vi skal leve med ham I Guds kraft hos dere. Vi skal forstå en ting, og det er det noe Satan angriper, så det selve grunnvollene I forsoningen på korset. Kan han rokke ved det, så kan han ødelegge ganske mye. For han vet at han sjansesløs overfor Jesus seier på selve korset. Derfor må han få mennesket bort ifra troen på Jesus seier på korset. Det gjør han med å få mennesket til å tro på at det, blant annet slik at Jesus var I Satans makt I døden og dødsriket. For dette en annen Jesus, en annen ånd og et annet evangelie. Det hjelper ikke å si at den ikke støtter en slik lære, hvis den innordner seg under dem som støtter og fremmer en slik lære I bunnlinjen. For I disse menigheter så vil den bli besmittet. For en liten surdeig, den surner snart hele deigen, sa Paulus. Korset, Jesu Kristi kors, det selve fundamentet vårt. Uten Jesu Kristi kors og blod så vi ingenting. Uten troen på Jesus seier på selve korset, så mister vi også vår egen seier I forlikelsen med ham. For korset handler om vår forlikelse. Hvor vi blir ett med Jesus på selve korset. Hvor vi blir korsfestet med ham og dør med ham. Der vår seier med Jesus. Men hvis vi ikke dør med ham på korset, da har vi heller ingen del I hans seier på korset. Så la ingen spore deg av troen på Jesus seier på selve korset, kjære venn. Det så viktig. Jeg kan ikke få sagt det ofte nok. Derfor sa Paulus, jeg blitt korsfestet med Kristus. Det ikke lenger jeg som lever, men Kristus lever I meg. Det liv jeg nå lever her I kroppen, lever jeg tro på Guds sønn, han som elsket meg og gav seg selv for meg. Galaterbrevet 2:20. Hva du tror på, det avgjør også hva du får. Derfor læren så viktig, slik at vi ikke får del I en annen Jesus, og I en annen ånd. Jeg tror dessverre at det en del mennesker som står under innflytelse av en annen ånd og en annen Jesus I dag. Fordi de har lagt sin tro inn under slike ting som denne JDS-lærens Jesus tilsier. Og det læren som sier at Jesus seier, den var ikke komplett på selve korset. Dette en løgnens lære. Ved Jesu Kristi kropp på korset og hans blod, så innbyt Jesus for oss en ny og levende vei til Gud, står det. Hebreerbrevet kapittel 10, vers 19-20, sier jo det. Derfor, søsken, sier Paulus her,
har vi frimodighet til å gå inn i helligdommen ved Jesu blod, altså det blodet som ble utgitt på korset. Vi har en ny og levende vei som han har innviet for oss gjennom forhenget, det vil si hans kropp. Halleluja! Han seiret ved sin kropp på korset. Jesus led døden i kroppen, men han ble levendegjort i sin seier på selve korset, i døden og i døden. I ånden i døden. Halleluja! Jeg skal stoppe der. Jeg kjenner at budskapet er gitt ut. Og jeg er forløst i min ånd. Halleluja! Fader i himmelen, vi priser deg og vi ærer deg. Og vi kommer inn for deg, evige Far og Gud, og Herren Jesus Kristus. Herre, lær oss å handle i kjærlighet, Far. Lær oss, Herre, å ikke være dømmende for mennesker, Herre. Men lær oss, Herre, også å se sannheten i ditt ord, Far. Fader, jeg ber i Jesu navn at du må vise oss sannheten i Skriften, Herre. Så at vi sammen som søsken, Herre, kan vende oss til vår hyrde og til våre sjelers tilsynsmann, Jesus Kristus, vår Herre. Far, jeg ber det mektige navnet Jesus, at du må ta skjellet ifra våre øyne, Herre, og at du må gi oss hjertets opplatte øyne, Herre, så vi kan se i ordet den sanne veien, Herre. Herre, den sanne veien og den sanne læren som du gav til dine apostler, Herre. Far, vi ber i Jesu navn, bevare oss i blodet, Herre. Vi ber om blodets beskyttelse og englebeskyttelse over tankelivet vårt, sinnelag vårt, Far. Herre, så vi kan velge det som er rett der i dine øyne. Vi elsker deg, Far, og vi tilber et hellige navn. Abraham, Isak og Jakob, selv Gud. Vi tilber deg, og vi ærer deg ved Herren Jesus Kristus. Priset være Gud og Lammet. I Jesu navn. Amen. Halleluja. Priset være Herren. Vær velsignet der ute, kjære venn. Jesus kommer snart. Hold fast på Herren Jesus. Hold fast på sannheten i Guds ord. Og la deg ikke rokke av andre mennesker. Gud har gitt deg en veileder i ånden. En veileder i hans fred. Så du ikke skal gå feil. Lytt til denne freden i det du grunner på Guds ord. Ta ikke mine ord for gitt heller. Men gå hjem og grunn på ordet og se om det har seg slik som det blir sagt. Halleluja. Gud velsigne dere i Jesu navn der ute. Så jeg er snart tilbake med flere taler i Jesu navn. Amen.